Er fiskeriministerens forhold til dobbeltlønn og etterlønn så problematisk at han bør gå av allerede? Ja, mener kommentator som er med i Politisk kvarter. Med i sendinga er også SV, som nå stiller kritiske spørsmål i Stortinget, og fiskeriministeren sjøl. God morgen, fiskeriminister Geir Inge Sivertsen på Senja. God morgen. God morgen. Bakgrunnen for at de politiske framtid er et tema, er altså avsløringene i Dagbladet. Det gjelder to forhold. Fiskeriministeren fikk dobbel lønn i fjor høst, både som ordfører i den nå avvikla Lenvik kommune og statssekretær i regjeringa etter at fiskeriministeren starta der 4. november. I tillegg søkte altså Sivertsen om etterlønn i halvannen måned fra kommunen. Denne søknaden ble sendt inn 3 uker etter at han starta som statssekretær. Sivertsen, du skal slippe å diskutere din egen posisjon, men i helga har det altså blitt skrevet kritiske kommentarer som spør om du kan være statsråd, og de fokuserer på det moralske, så vi er opptatt av det. Vurderte du om det var riktig av deg å sende inn en søknad om etterlønn 24. november, da du var i gang som statssekretær? Nei, jeg gjorde nok ikke det, og det var jo det som gjør at denne saken ble helt feil, og at jeg derfor har et sterkt ønske om å få annullert den etterlønnsavtalen som da ble inngått, og få gjort opp det som er utbetalt. Og derfor skal jeg gjøre nettopp det i dag, når jeg nå er hjemme. Akkurat, så du vurderte altså ikke om dette var riktig, men du sendte den nå likevel inn, da. Hva tanker gjorde du deg da, når du på et eller annet tidspunkt trykker på send-knappen på den mailen? Nei, det har jo litt lengre historie. Det henger litt sammen med den sammenslåinga med de 4 kommunene på Senja, der det var laga et etterlønnsavtale for fire ordførere. Og så skjedde veldig mye etter jeg ble utnevnt som statssekretær 1. november. Og når jeg da ble bedt om å bekrefte den etterlønnsavtalen 3 uker senere, så gjorde jeg det uten å tenke over at det ble helt feil, i forhold til at jeg allerede hadde tiltrådt en annen jobb. Ok, så du sier at du ble bedt om å bekrefte den etterlønnsavtalen. Mener du da at det var noen andre som hadde initiativet til at du skulle sende inn en søknad om etterlønn? Nei, ja, det er ansvaret mitt. Kun min egen når jeg bekreftet det, men det var på bakgrunn av at det var laget en avtale mellom de 4 som jeg hadde bedt om å bekrefte. Og på det tidspunktet da, så hadde ting endret seg, og jeg burde selvfølgelig ikke ha bekreftet at den avtalen skulle gjelde meg. Jeg bare lurte på hva du mente med at du ble bedt om å bekrefte, for det høres jo ut som du da peker på noen andre. Nei da, det var rådmannen som skulle lage et saksframlegg i forhold til de 4 ordførerne som senere skulle behandles i kommunestyret, og i den anledning så ble det bedt om en bekreftelse, og da skulle jeg selvfølgelig ha terminert min del av den avtalen. Og da reflekterte du overhodet ikke over at du hadde en annen lønn i en full stilling som statssekretær? Jeg reflekterer ikke over det, fordi at en etterlønnsavtale skal ikke være en dobbel lønnsavtale. Men her var det også gjort en annen feil som gjorde at man ikke, i det vedtak som ble gjort, så skulle det ha vært også sagt at man skulle tilbakebetale eller avregne krone mot krone i forhold til annen lønn. Og det ble heller ikke gjort. Derfor ble det et dobbelt feil. Ja, men avkorting var vel ikke et tema når du på en måte bekreftet at du faktisk søkte om etterlønn? Avkorting er en del av hele greia med etterlønnsavtale, men uavhengig av det, så var det... Men poenget mitt er vel at du måtte vel ta stilling til om du faktisk skulle søke om etterlønn eller ikke? Jeg måtte ta stilling til om jeg skulle faktisk søke om etterlønn eller ikke i midten av november, og da skulle jeg selvsagt ikke ha gjort det, for da hadde jeg tiltrett en annen jobb. I denne søknaden om etterlønn så skrev du at du starta sitat, for fullt som statssekretær 1. januar, selv om du altså var utnevnt 4. november. Hva mente du med for fullt? Ja, altså, jeg var tiltrådt for fullt fra 4. november, og samtidig så var jeg også i et full jobb som ordfører i Lenvik de månedene den kommunen hadde igjen å eksistere før sammenslåing, det vil si frem til årsskiftet. Så det var mer enn det. Men når jeg formulerte det slik, så var det en formulering av at når årsskiftet kom, så hadde jeg ikke lenger det ansvaret, og da for fullt i den forstand, med full fokus og full arbeidsinnsats i forhold til statssekretærfunksjonen som jeg da var tiltrådt i. Betyr det at du mente at du ikke var i full jobb som statssekretær i november og desember?
Nej, det mente jag inte. Det har jag varit hela tiden. Fredag i Dagsnytt 18 argumenterte du för att det var riktigt, alltså för den andra sidan av denna sak, att det var riktigt att du fick lön både som ordförare i november och december i Lenvik kommun som var i färd med att bli avvikla och som statssekretär. Efter lönsspörsmålet är ju ett spörsmål för vad som sker efter att du är färdig som ordförare. Står du på det framläs att det var rätt att få dubbelt lön? Jag var ganska tydlig när jag tillträdde som statssekretär att jag hade både en rätt och en plikt till att avsluta det, den uppgiften jag hade som var valt till som ordförande i Lenvik. Vi var mitt i en relativt häftig inspurt med sammanslagning av fyra kommuner och jag var nöjd att hålla den kursen vidare så att jag fick avsluta alla de processer som pågick fram till vi kunde avveckla den i kommunen och nya Senja kommuner kunde vara operativ från årsskiftet. Och det kan ju säkert många vara enig med dig i att det var rätt att fullföra det löpet, men du står du på att det var riktigt då att häva dubbel offentlig lön? Jag hade i de två månaderna detta snack om så hade jag två funktioner, en som statssekretär och en som ordförare. Och som ordförare så hade jag en invilgad gottgöring från kommunstyret i Lenvik som löpte också i de två månaderna där jag avslutade det förhållandet som ordförare i Lenvik. Du har förr fått spørsmål fra NRK om dette betyr at du jobber 16-timersdager, altså fylte to fulltidsstillinger. Tänker du det är ett relevant spørsmål? Ja, det första spørsmålet förstår jag bestilt. Och så är det ju slik både som statssekretär och så som ordförare så är det inte någon sån timeregistrering av vad man gör. Det ansvaret har man ju hela dygnet. Det är att vara ordförare och ivareta de uppgifterna och det ansvaret som ligger med det. Så i så måte så føler jeg at det beste emnet at jeg har skjøtt av de to uppgifterna på den måten jeg var i stand til på de to månedene. Og det var jo ikke noe ønsket situasjon, så det var en kortsiktig periode der dette måtte gjøres. Takk til deg, Geir Inge Sivertsen. Du skal slippe å være med i debatten videre om din egen posisjon.